En ninja må alltid trene. Og vi trener her på den hellige Wukru-dojoen, men du trenger ikke en dojo for å trene. Du kan trene på ninja-kunster hvor enn du er. Med denne slipper jeg å skrive på små ruller som jeg sender ut på ørner. Og for dere betyr det at dere aldri er langt unna neste oppdrag. Som jeg sa, ninja skjerper ninja. Hold kontakt med de andre, og husk, ondskapen tar aldri slutt. Husk å skjerpe tankene og ninja-kunstene. Prøv deg på ukentlig oppdrag for å bli enda bedre.